sjekk for i går. Ja. Yes, da får vi gå og sjekke da. Ja, da er jeg ved bakkesettet mitt. Mår slash mink. Jeg har satt den ganske tett inntil elva. Og den tom. Så da spenner vi ned. Mulig jeg flytter denne på nyåret. For det her er det... Alt som skjer her er musa som gjør. Nå er alt sammen, altså. Så det er ikke noe vits. Her er det tomt. Så da... Skal ikke jeg ta fingrene mine? Skal jeg bruke en pinne? Og en, to og tre. Der kjente jeg et problem. Den satt ganske hardt. Jeg ser at det er... jævlig mye løv og drit og sånn her. Det kan ha vært aktivitet her, hvis jeg har visst om dette. Ja, dette får vi ta en annen gang. Sånn! Sånn ser det baksettet mitt ut da. Forsyningsfelle. Den er ladet med honningtapong og... Og duehode. Yes, da har vi 9 stykker igjen. Og spennende. Håper på at det er noe i dem. Der var det futt i den. Det var kraftig de åspefellene, ass. Der var det ikke mye åpe igjen. Jeg spenner det åspe, eller alle fellene mine, med den her. Det er avis med teiprut. Det er en sånn fin demper. Så blir ikke det harde slaget, det blir liksom sånn... Treffer, og så blir den dempet på vei ned, da. Veldig effektiv. Den var utløst, den. Det er den som er litt tullet da. Jeg tror ikke jeg skal... Mulig jeg bytter den ut. Vi får se på nyåret. Ta med meg konnebjergfellene. De er så lett å stjæle, så. Jeg skal uansett bytte... Dette er 155 duk. Så jeg har kjøpt noen Belial-feller, 120. Jeg skal bytte disse ut. Kanskje jeg skal dye dem på nytt. At det blir reservefeller. Dere som da har vært besøk her.
De haugenfellene er så, jeg synes de er så harde. Så det liksom ikke noe god måte å utløse dem på heller. Har dere noen tips? Kom gjerne med det. Føler at jeg må slå bort den, eller ta tak i noe der, og så dra ut. Så må drive og slå, vet du. Synes det avtrekket litt hardt. Ja, får vi prøve å ta den av, da. Jeg tar denne med hjemme. Sett en Belial her, og... Det gikk smertefritt det også, heldigvis. Heldig aviset. Putt vi den i sekken nå. Jeg må si at jeg liker det med å ha kasse eller bøtte ute. Om du bare tar inn fella når du er ferdig eller når det er fredning. Så du kan putte i sekken og kan bare spenne opp igjen. Det er veldig lettvint, så er det ikke så dyrt å kjøpe. Så spørs om det ikke blir at jeg velger det etter hvert, selv om Åsbø-fellet er jævlig bra. Men det er så dyr. Tenk på det romhjulet. For den er tom da. Du må liksom delge til, vet du, for å få med. Sikkert en bedre løsning på det. Bare ikke jeg er ikke smart nok til å skjønne det. Ok, siste fella igjen. Yes, da er vi felle 2. Ikke noe. Møkker den der. Så, da spenner jeg den ned, og så... takker jeg for dette året. Takk for at dere følte med såpass. Jeg håper dere følger med når dette starter igjen i januar. Så vil jeg ønske dere alle sammen god jul. Og så får dere ha et godt nytt år. Så ses vi på nyåret. Ha det! Thank you.